Hei der alle sammen, en ny video her fra skogen. I denne videoen så tenkte jeg at vi kunne snakke om høstdepresjon. Har dere hørt det ordet før? Høstdepresjon. Det er satt sammen av to ord. Høst, altså årstida, høst, som vi er i nå. I hvert fall når jeg lager denne videoen. Nå er det oktober. Så nå er det høst. Og depresjon, som dere sikkert vet hva betyr. Så det er altså satt sammen av høst og depresjon. Høstdepresjon. Det betyr en depresjon som kommer på høsten for enkelte personer. Det trenger ikke nødvendigvis å være en depresjon i sånn mental eller psykologisk definisjon, men en depresjon som at man får mindre energi, at man får mindre energi. Når det blir mørkere for eksempel, det er jo det som skjer på høsten, det blir mørkere, det blir kaldere, folk kjenner at de får mindre energi på høsten. Kanskje spesielt i oktober og november så kan det være folk som begynner å kjenne på en høstdepresjon, som også kan være i forbindelse med at vi går mot vinter. Og det er faktisk veldig vanlig i Norge. Jeg vet ikke hvordan det er i andre land, men i Norge så snakker vi mye om høstdepresjon og vinterdepresjon, som for noen kan være veldig, veldig vanskelig, mens for andre er det en tid med kanskje litt mindre energi. Så det er forskjellige grader av hvor alvorlig det kan være. For min del, jeg har aldri slitt med høstdepresjon. Jeg elsker høst. Så jeg tror det kan være litt individuelt hvordan man reagerer på det at det blir mørkere og kaldere. Men for min del så kjenner jeg at jeg kan få litt mer energi når det blir kaldere. Jeg klarer på en måte å tenke litt klarere når det er litt kaldere enn i juli og på sommeren. Når det kan være veldig varmt, så tenker jeg kanskje ikke så klart som jeg pleier å gjøre. Men det er altså folk som sliter med dette her med høstdepresjon. Hva kan man gjøre da? Vel, noe som er veldig viktig er at man fortsetter å gjøre ting, at man fortsetter å komme seg ut når det er lyst. For eksempel så kan man ta en tur. Hvis man er på jobb, så kan man prøve å gå en liten tur ut i lunsjen for eksempel, hvis det er mulig der man jobber. Det går an på jobben. Og så prøve å holde seg aktiv, trene, spille en sport, drive med en idrett, drive aktivt med noe annet. Man kan puslespill, gjøre gøye aktiviteter inne. Så det gjelder å holde seg aktiv, være sosial, ikke stenge seg inne. Så for noen så kan høsten være en fantastisk tid, som for min del. Mens for andre så kan høsten være en litt krevende, en litt vanskelig tid. Så det var litt om dette her, høstdepresjon. Ok, det var alt for denne videoen. Ha det bra.